Jeg håper ikke dette gikk på mikrofonen på opptaket. Ja, da vi med også med lyd. Bra, takk skal du ha. Ja, den oppgaven her tror jeg gitt 2009, høsten. Men som sagt så skal dere da, på slutten av kurset, så får dere en sånn oppstilling av alle de eksamenskravene vi har gått gjennom i kurset. Og kommer til å få litt underveis også, men ferdig oppdatert i april en gang. Ok, første del er ren teori, og den sa jeg dere kunne hoppe litt over. Vi konsentrerer oss om den innledende, eller den spørsmålet D og E. Dere får ikke løsning her, det legges ut i frontet rett etterpå. Ja, så ja, slipper jo å bruke så mye papir. Du er ansatt i, som revisor med Atrium Revisjon, har fått ansvar på planlegging og gjennomføring av Føre og Var AS, som et mellomstort foretak som importerer utvalgte byggevarer fra Asia. Ok, kun et del store bygge- og jernvarekjeder, dels mindre selvstendige butikker. Oppsatt ansvarlig revisor for Føre og Var er Boris Pirk. Redegjør for begrepene A, oppdragsvurdering, revisjonsstrategi og revisjonsplan. Bla, bla. Grei utrom. Det er sånn, ikke så festlig å skrive om, og enda mindre festlig å sensurere, kanskje. Men sånn er det. Det er litt teori innimellom. Det med oppdragsvurdering, det har ikke vi tatt enda. Men det er fire knagger der, som dere bør huske på. Vi kan bare nevne det. Det du skal vurdere din kompetanse, din kapasitet, din uavhengighet, og du skal vurdere på en måte om virksomheten til kunden, om den er etisk forsvarlig. Altså på en måte om den driver en virksomhet som du kan etisk og god for at du er revisor for. Slik at du ikke legaliserer noe som er tvilsomt, moralsk eller ja, på annen måte. Jeg kommer tilbake til den biten der. Resten er teori. Oppgave B, også teori. Redegjør kort for begrepene, forklare deretter sammenhengen mellom kontrollrisiko, oppdagelsesrisiko og revisjonsrisiko. Det har vi den, sant? Det er den der. Ser dere at vi allerede er inne i eksamensoppgaven, egentlig? C. Redegjør kort for begrepene, forklare deretter sammenhengen mellom test og kontroller og regnskapspåstander. Det er jo egentlig litt den her, det også. Test av kontroller bruker vi for å bekrefte at kontrollrisikoen har vært lav eller middels. Og substanshandlinger bruker vi for å få ned oppdagelsesrisikoen til ønsket nivå. Det er bare det jeg kan si sånn kort da. Men så var det den oppgaven som vi bare kikker litt grundigere inn i. Og her skal vi få inn litt sånn teknikk på hvordan dere går fram. For det er greit å ha en sånn måte å gjøre det på. Du startet innledende revisjonshandlinger i 2008 med å kartlegge og vurdere rutiner og internkontroll i FVAS knyttet til innkjøpsområdet. I bilagsarkivet hos FVAS arkiveres leverandørfakturer med tilhørende tolldokument, bestillingsseddel og mottaksrapport fra lagret sammenheftet med hvert innkjøp. Du har funnet interne kontrolltiltak i innkjøpsrutiner som du mener det vil være rasjonelt å teste, og testene bekrefter at det er lav kontrollrisiko vedrørende gyldighet og nøyaktighet av varekjøpet. Ok, så står det først, generelt. Hvilke regnskapspåstander generelt vil du søke opp og bekrefte når du planlegger revisjon av varekjøpet? Ja, da er det i prinsippet bare å slå opp i ISA 315. Vi skal se, har alle med seg revisors håndbok i dag? Unntatt i. Og kanskje noen til. Ja, da har vi samme båt. Slå opp på side A124. Oi, første gang vi begynner å kikke litt inn i det her. Det er langt fram. Står på side 300 og her da, skal vi se, vi kan finne den til dere. Det er sikkert for gammel, sant? Ja, den går vel an å bruke. Ja, 2.12 begynner å bli litt gammelt, ja. Det er tre år det, vet du. Nei, den er for gammelt, for jeg tror ikke jeg har fått, det er ikke sikkert at siste oppdatering av revisorlova, men det kan vi sjekke eventuelt etterpå. Vi kan bare skrive den i tillegg da, eller?
Ja, vi skal se på det vi. Ja. ISA 315, for jeg tør ikke å si det med en gang, da kan godt hende det står på en annen plass hos det, ikke? A124, 236, ja. Ja, du ser det hos det, så står det på side A100, det A111 hos det. Mm, for eksempel, ja. Så jeg må sjekke om den fersk nok. Mm. 236 var det. Der står de ramsa opp, og da virker det på at han søker bekreftet. Altså det som litt viktig her, det at han spør etter varekjøp, sant? Det som viktig at du varekjøp, er lik resultatkonto, og det er en debetpost, sant? Det vil si at dem vi da søker å få bekreftet, det er gyldighet. Hvilken rekkefølge står de i post A124 for resultatposter? Og så har du periodiseringa. Ja, P og K. Sånn står den da. Det er jo dem du ønsker å bekrefte. Men jeg ville da kommentert kanskje, altså det forventes det egentlig ikke så mye, men jeg ville da kommentert i og med at det er en debitpost. Altså det er viktig at det er resultat, at du da ikke opererer med eksistens, men med gyldighet, sant? Og så ville jeg tatt det, jeg ville på en måte kommentert at den primærposten som vi kontrollerer for området er på grunn av at det er en debitpost. Det er gyldighet. Og så tatt med dem øvrige også. Altså det står her, av disse regnskapstallene vil det ut fra en ordinær risikovurdering være påstand med gyldighet, nøyaktighet og periodisering som vil være viktigst. Og dekkes igjen primært da. Ofte at du tar gyldighet og nøyaktighet i samme, og så har vi også vært innom dette med periodisering som er viktig. Og så står det her nå at kandidater som nevner at regnskapsportalen fullstendighet som vil være sekundær for varekjøpet dekkes gjennom kontroll av leverandørgjeld. Hører dere det? Har dere hørt det før? Dette har jeg sagt dere, sant, mange ganger. Honoreres for dette, mens kandidater som behandler denne som en primærpåstand trekkes. Skjønner du? Det som jeg drev å forfekte da, til dere med primærkontroller og rekkefølge og sånn, det på en måte bekreftes jo her da. Sant? Du må ikke trekke fram fullstendighet som en primærpåstand, men si at det er en sekundærpåstand som gjerne dekkes gjennom kontroll av motpost. Her står det leverandørgjeld, men bare si for eksempel motposten. Ja, her står det på grunn av post- og motpostprinsippet. Så det samsvarer med det vi allerede har drevet og forfektet. Ok. Så står det også her nå, kandidat bør presisere at når det gjelder påstand om kontosalder, altså dem som står i post B, balansepåstand, primært vil omfatte gjeldsposten leverandørgjeld og ikke varekjøp, slik at disse er mindre aktuelle. Ja, så nevnte jeg at mens kandidater som behandler fullstendig som en primærpåstand, trekkes, sa jeg det? Ja. Det er litt viktig å ta dette i rett rekkefølge. Ellers er det liksom bare å finne fram den, og så nevne seg her. Men si at ok, vi prioriterer gyldighet, og tar gjerne nøyaktighet samtidig. Periodisering er også viktig. Ok, klassifisering, mens fullstendighet det sjekkes gjennom motpost. Fullstendighetstest av motposten leverandørgjeld. Ok. Skal vi bare ha dem her oppe nå, når vi også da begynner på spørsmål? Ja? Nei, det spørres etter varekjøp, så du trenger egentlig, sant? Det spørres, sant? Du begrenser etter varekjøp. Da er det kun dem her, sant? Men eneste der du berører balanseposten her, det sier at den kontrolleres gjennom motposten leverandørgjeld i balansen. Så, men ellers så går du snakker ikke om balanseposten her i hele tatt, annet enn at du akkurat får den. Ja. Sant? Det er litt teknikk det her også. Jeg har kommet liksom på rett spor. Det vil du også se neste. Hva er oppnådd ved test og kontroller? Ok,
står der nå at du har funnet interne kontrolltiltak i innkjøpsrutinene som du mener det vil være rasjonelt å teste, og testene bekrefter at det lav kontrollrisiko vedrørende gyldighet og nøyaktighet av varekjøp. Ok, da har du nettopp oppnått det at den og den kan du kontrollere gjennom test av kontroller. Men det er ikke noe å si vedrørende de andre påstandene. Test av kontroller er med på en måte å dekke dem, slik at når det gjelder dem to, sant, så kan du bygge på test av kontroller og få bekreftet at kontrollrisikoen har vært lav. Hæ? Debetpost. Ja. Ja da, det bare jeg snakker av og til litt for kortet der, så. Ja. Ja, det sant, her står det at det står jo at det bekrefter at det lav kontrollrisiko. Det innebærer jo at du kan bruke test av kontroller. Og så kan du gjerne, altså det du også kunne gjort her, det var jo slå opp i ordlista, vi skal komme tilbake til det, på test av kontroller. Og så står de nærmere beskrevet. Skal vi ta det kanskje med det samme? Nei, søren, jeg har ikke... Jeg skal ta med siste timen, reviser for en bok. Men du kan gå inn i den. Ja, jeg vil ikke bruke tid på det og drive og lete nå, men for jeg har det, jeg har referanse i ordboka allerede. Men du kan gå bort i ordlista, og så finner du der, og så kan du også referere til den standarden hvor det står litt om test og kontroller. Skal jeg lese opp hva det står? Ja, du kan godt gjøre det. Revisjonshandlinger som er utformet for å vurdere måleffektiviteten av kontrollene med hensyn på å forhindre eller avdekke og korrigere vesentlig feil informasjon på påstandsnivå. Ja, det hun gjorde nå, for dere der bak. Det er at du lase opp definisjonen av test av kontroller i jordlista, som i hovedsak går ut på at du skal bekrefte at de kontrollene du stoler på har vært effektive i den perioden du skal revidere, med sikte på å oppnå de regnskapspåstandene du søker over for bekreftet. Og effektiv i form av å oppdage og rette feil. Da. Ja. Og det er det du oppnår, du får bekreftet at den har vært lav. Og så neste punkt, utform eventuelle substanskontroller og angi hvilke regnskapspåstander disse dekker. Vel, det du vet da, altså her er det innmari greit å sette opp den lista her, for det du vet er jo at dem må da dekkes gjennom substanshandlinger i stedet. Sånn? Dem dekkes ikke av god internkontroll, dem må dekkes gjennom substanshandlinger. Og så skal du utforme aktuelle substanskontroller, eller handlinger, kaller vi nå. Og hva er det for noe? Knyttet til fullstendighet. Ja, der er det. Og da kommer dette med leverandørgjelder inn. Da er en naturlig måte å bekrefte den på, det er jo fullstendighet på, det er gjennom motposten leverandørgjeld. Altså jo mer detaljert, jo mer kjøtt du putter på her, jo bedre er det. Da kan du jo si det at fullstendighet, for eksempel si noe sånn som at fullstendighet kontrolleres ikke primært for varekjøpet, men det kontrolleres gjennom revisjon av motposten leverandørgjeld. En vanlig revisjonshandling for å bekrefte den, det er å sende forespørsler til en del leverandører, et utvalg av leverandørene, framgangsmåte nærmere beskrevet i ISA 505, så den skal vi komme tilbake til senere i dag, men vi har vært innom den før, eksterne bekreftelser. Da har du faktisk sagt ganske mye om det. Ok? Og så har vi MT, som også må dekkes gjennom substanshandlinger, nemlig periodiseringskontroller. Og hva går det ut på? Dem gjør vi på denne kontoen. Dem gjør vi mot innkjøpsfakturaen. Innkjøpsvarekjøpet.
Hvordan gjør vi det? Jo. Ja, du inne på det. Da tar du og går gjennom en del inngående fakturer like før og etter årsslutt. Og kontrollere at bokføring er i samsvar med overgang av risikokontroll, slik som det er definert i NRS veiledning, regnskapsføring av inntekt. Det er noe sånn det går ut på. Her står det, ja. Kontrollen av periodiseringen står det her, da. Litt ordknapt, men dette er sensveiledning, sant? Men dere kan være litt mer utførlig. Her står det bare kontrollen av periodiseringen, innkjøpstransaksjoner rundt årsskiftet i parentes. Og det er litt knapt, da. Ja, og klassifikasjon da, hva står det der da? Ja. Du bør også, altså du bør jo også da gjennomgå en del transaksjoner knyttet til at det er korrekt klassifisert, at det på en måte hører hjemme på den kontoen. Ja. Er du ikke fornøyd? Kan være greit, altså her er jo egentlig påstanden i meg grei måtte gå fram på. Men kan være greit også å på en måte bruke oppskriften vår. Primær, periodisering og sekundær. Sant? Nå har jo vi kommentert da, periodisering, sant? Har vi sagt. Den tar vi gjennom substans. Mot posten, fullstendighet tar vi gjennom substans, men det skjer jo da gjennom sekundær, altså mot posten. Men den oppskriftsskriften her gir meg et tips til, som ikke er dekt her. Det er et tips til som den gir meg. Altså, jeg prøver bare nå å lære dere litt oppskrifter på oss og gå fram. En ting av de fem punktene jeg ikke har kommentert overhovedet når jeg bare har gått rett på målsettinga, som kan være et tips til dere for å få et ekstra moment inn i besvarelsen. Hæ? Test av kontroller har vi jo tatt. Primærkontrollen. Gyldighet har vi nevnt. Test av kontroll. Den har vi tatt. Den har vi tatt. Hva har jeg ikke tatt da? Som er et tips til dere for å få et moment ekstra. Det står jo lyse, da. Analytisk, sant? Bruttofortjenesten. For det står her noen nevnt substanshandlinger, som vi også bør putte på her. Og da er jo typisk bruttofortjeneste. Skjønner dere? Sant? På en måte, det er mer greit å bruke den lista her, som står i lova, eller står i standarden. Men bare bruk den her også som et tips til å komme på mer. For det vil også gjennomført i tillegg, blant annet for å avdekke for eksempel feilperiodisering, det er å starte med analytisk. Og så sier jeg også gjerne start med det. Og det gjør faktisk sensveiledninga. Starte med analytisk, bruttofortjenesteanalyse. Og så sier kontroller periodisering og bruk motpostkontroll. Og så skal du da, jeg bare kommentere, også ta med at en annen substanshandling, det er på en måte å kontrollere at det du har revidert er gått inn i regnskapet. Hvis dere ser i denne punkt C, så står det en egen regnskapspåstandgruppering for kontroll regnskapets innhold, presentasjon og innhold i selve årsregnskapet. Og derfor står det her nå, kontroller av justerings- og avslutningsposteringer samt overføring til hovedbok til årsregnskapet. Husk at det gjorde vi egentlig i fjordata, hvor på en måte den endelige saldobalansen ble til et årsregnskap og en resultat og balanse som kreves i henhold til regnskapslova. Altså hvis du sender saldobalanse inn til Brønnøysund og sier at dette er regnskapet vårt for i år, så får du ikke godkjent. Men egentlig så ligger all informasjonen der. Men det holder ikke å presentere på den måten. Du må presentere det sånn som regnskapslova krever i paragraf 6.1, resultatregnskap og 6.2 i balanse.
Og det også en kontroll som revisor må gjøre. Derfor står det punkt C i den ISA 124 der. Men jeg legger ikke innmari mye vekt på den, for i praksis så ordner dette seg av seg selv gjennom gode regnskapsårsavslutningsprogram. Ok? Ikke helt, det ikke umulig. Dere ser at allerede nå, vi startet fra uke siden, og allerede nå ser vi midt i en eksamensgave, og på en måte prøver å lirke litt teknikker til det her. Og det ikke alltid like lett å leses ut fra boka, altså. Det det ikke. Det går jo litt på fakta, men det går jo litt på også teknikker i forhold til eksamen. Ok. Så står det, dersom test og kontrollene knyttet til gyldighet og nøyaktighet av varekjøpet har gitt negativt resultat, ikke effektive kontroller. Hva vil det ha å si for utformingen av substanskontroller? Er det noe hjelpemiddel dere da har på tavla nå til å svare på det spørsmålet? Da må du jo ta flere kontroller da. Ja, det er helt korrekt. Ja, du må ta flere substanshandlinger knyttet til påstandene. Men jeg har sagt dere før, ikke gå direkte på konklusjonen. Bruk modellen til å argumentere for konklusjonen. Og det er den der, sant? Det er revisjonsrisikomodellen. Men det er helt korrekt som du sier, for det er slutten, det er konklusjonen. Men bruk modellen til å argumentere på konklusjonen. Skjønner jeg? Altså, det er teknikk der. Det handler om teknikk, og det er... Altså, du kan si at halvparten går like rett på konklusjonen, men dere skårer så innmari hvis dere bruker modellen til å argumentere med. For det er jo ikke å si da, for de påstandene som du trodde at du kunne gjennomføre som test av kontroller, så viser det seg at kontrollrisikoen er ikke, altså, dersom testen ga som gyldighet, her står det gyldighet og nøyaktighet, negativt resultat, hva vil det ha å si for utformingen? Jo, det vil det ha å si følgende. For de to revisjonshandlingene, eller påstandene, så vil det si at kontrollrisikoen går opp. Dersom du ønsker å operere med samme revisjonsrisiko, så vil det si at oppdagelsesrisikoen må gå ned. Og måten å få oppdagelsesrisikoen ned på, det er gjennom økt omfang av substanshandlinger. Men si det på den måten der, i stedet for å si økt omfang av substanshandlinger, så si det på den måten jeg akkurat sa. Jeg tror faktisk jeg skrev opp litt sensforledninger, slik at den svarer på den måten jeg nettopp har nevnt nå. De interne kontrolltiltakene som har testet berører regnskapstallene, når testen av disse har gitt negativ resultat, betyr det at ineffektive kontroller, slik at revisor ikke har legget til grunn kvalitet knyttet til interne, ja. Og det gjør at man må da, jeg vet ikke om sensforledningen er helt sånn ideell den her, men dere må bruke modellen for å argumentere. Iboende risiko. Mm. Men bare slapp av, vi skal komme tilbake til dem der. Hvis du ser noe, hvis du går inn på den notatet mitt, RTM-risiko, så har jeg utledet modellen der. Og der står det også hvilke punkt, alle begrepene her står i ISA 200, og der står det også hvilke punkt i ISA-en som begrepene er referert. På torsdag nå skal jeg prøve å ha med revisor som OKI, så kan vi godt innarbeide seg her, så vi har dem inne. Ok. Den legges da ut i fronter nå etterpå. Har dere sett på Glomox? Ja, er nok så forslag til totalvesenlighetsgrense. Et rundt tall. Rundt, ja. Ja, hvis de nå legger til grunn at selskapet er noe det er oppkjøpere, husker vi hadde Glamox i høst i verdsettelse, og nå er det oppkjøpere på vei inn som ønsker å overta Glamox. Skal vi se om vi har den her da.
Og så sier jeg at dere skal komme frem til et rundt tall. Forslag? 100 millioner? Fem prosent av omsetning, kanskje litt høyt. Ja, gjerne ta dem to til sammen, ja. Og tar du en halv til 1% av den, hva får du den da? 1% er... Ja, blir ikke 17 millioner da? 16 millioner. Ja, 16. Ja, 16, og halvparten er 8 millioner. Ja. Ok, begynner. Men så sa jeg at vi skal legge oss i nedre intervall. 8. Ok, det var 1. Resultat før skatta. Fem til 10%, var det ikke? 10% er 14 millioner. 5% er 7. Ok. Ikke så langt unna hverandre, egentlig. Og så var neste, det er 1-2% av balansen, ikke? Og det neste foretall. Ja, vi kan, sånn kan vi holde på, men vi kan avsløre konklusjonene. Den legges også ut på nettet. Her har dere beregningene mine. Skal kanskje blåse dem opp litt. Jeg sa at det ble et rundt tall. Her har dere beregninger. Den nevnte vi også. Når det gjelder egenkapital så har vi kun UB-en. Men vi ser på innmari høyt tall, da, for selskapet er solid. At vi får forholdsmessig høyt tall på egenkapitalen. Mens de andre, 11-23, så jeg har gjort, jeg fant et rundt tall, jeg har lagt med på grunn av at regnskapet vil bli brukt som beslutningsgrunnlag for potensielle investorer. Det glemte jeg kanskje å si det, men jeg sa det nå. Dette tilsier at vi bør legge oss i nedre del av intervallet. Selskapets gode egenkapital gjør at vesentlighetstallet basert på denne blir forholdsmessig høy. Dette holdes derfor utenfor. Vesentlighetsgrensen er fastslått som et avrundet snitt av nedre grense for det øvrige. 10 mil. Ta med den også. Ja. For jeg sagt til dere at dere må lære 4 parametre når det gjelder vesentlighetsgrense. Og der har dere dem noen gang da. Og det har vært laget eksamensoppgaver både med og andre. Altså grunnen til at jeg var med, jeg er egentlig ikke med i komiteen her, men jeg laget 1 år for at det var en sånn kriseløsning. For det var en som hadde lagt ut, jeg forklarte det. Våren 2012 så var det en som hadde, nei, jeg tenker ikke å si det på skjermen. Det var begått en, vi måtte lage en ny eksamensoppgave, og da satt vi i pinsa og gjorde det. Og da måtte de lage ei også. Men ellers er ikke med å lage oppgaven også. Men uansett, så holder de 4 der. Jeg tror da jeg laget en oppgave, så tror jeg dere fikk akkurat samme tallet på alle 4. Så det var ganske innlysende hva det skulle bli. Det var litt snilt da, men. Ok. Sånn er det. Dette er jo litt tilbake i Glamox, for i 2010 var det vært det her da. Men det spiller ingen rolle for metoden. Ok. Ja, skal vi gå tilbake på varelagerområdet. Der vi holdt på der. Og da var vi kommet egentlig til... Vi avsluttet der med å se på altså kontroll av inngående faktura, foretatt av innkjøpssjefen. Og at hvis han da kontrollerer det han skal, så kontrollerer han både kvantum og pris. Og det var jo også tilfellet i en oppgave her, sant? At det er jo på en måte, det er vanligvis gyldighet da, som kontrolleres gjennom en test av kontroll. Og så kontrollerer de også nøyaktighet. Ja. Altså, gyldighet og nøyaktighet hører ofte sammen, for at når du først sjekker gyldighet, så sjekker du også nøyaktighet, at, på en måte at det er utregnet korrekt, og at det er registrert korrekt. Da. At for eksempel beløp registrert på inngang faktura, stemmer overens med det som er registrert i hovedbok. Ellers så er det vel ofte sånn da, også at når du overfører elektronisk og sånn, altså hvis man er integrert, så kan det jo hende at ting kommer opp automatisk, altså med remittering og sånne ting da. Det kan jo ofte være ofte at linken mellom leverandør og kunde er tettere. Så skal vi over på substanshandlinger, og der starter vi med analytiske kontroller. Og den mest brukte er jo bruttofortjeneste, og den så vi jo på, knyttet til denne butikken. Sant? Som hadde alt for lav bruttofortjeneste, budsjettkontroll, rimelighetsvurdering og også gjennomsnittlig kritikk for leverandører. Av disse er nok BFO mest brukt, ja.
Og som sagt tidligere, med to svakhet til altså bruttofortjeneste dekker jo egentlig både vareomsetning, varekjøp og varelager. På grunn av varekosten så inngår jo varelager, sant? For å få varekost, varekjøp, vareforbruk. Og da inngår jo både varekjøp og lager, og så omsetninga da. Så den dekker alle tre områdene, sånn som vi gjorde i fjordata. Den der nå bruttofortjeneste avviket, det starta vi med i fjordata, både når vi redigerte varekjøp, salg og varelager. Ulempa er at den er presis, upresis, litt hva skal jeg si, grov, men den er ofte ganske mye brukt og god å bruke i praksis. Ja, vi har tidligere, eller jeg tenker over dette oppgaven, resonert oss frem til at de tre viktigste handlingene knyttet til varekjøp, det er gyldighet, fullstendighet og parisering. Her er de nærmere definert. Utvider den første revisjonshandlingen til for de samme transaksjonene også omfatter kontroll av prisutregning. Gyldighet, så sjekker vi også prisutregning. Vil vi dekke regnskapsposten nøyaktighet for varekjøp og verdsettelse for leverandørgjelden? Dersom vi nå går til vegleg B, så ser vi hvordan en mer utfølgelig revisjonsplan vil se ut. Den dekker kun de samme handlingene som vi skrev ovenfor, men på en mer detaljert og utfølgelig måte. Så du kan si at egentlig tipset her, det er jo egentlig å få dekt alle disse handlingene, eller disse målsettingene. Det går jo igjen, også slik at de knaggene her er tilstrekkelige til å komme seg langt av gårde. Men nå skal vi se på dette litt mer detaljert da, hvis vi går over til den revisjonsplanen lenger bak. Så nå, men det går jo mye ut på det samme, men vi gjør det nå mer grundig. Og her også, det som er gjort nå da, det er jeg bruker den oppskriften min. For å også illustrere for dere at dere kommer ganske langt for å bruke den. Så ser dere de samme fem punktene går igjen nå her. En, men uansett liksom. En, vi starter med bruttofortjeneste. Starter analytisk. Du gjorde under planleggingen og den foreløpige regnskapsanalysen. Og vurder om resultatet gir konsekvens, signal for din revisjon av innkjøpsområdet. Punkt 2, foretta test av kontroll for relevant internkontrollpunkt basert på vurderingen av kontrollrisiko i en overordnet revisjonsstrategi. Velg ut x antall posteringer fra hovedbokskonti basert på følgende utvalgskriterier. Kontroller de utvalgte postene med hensyn til, ja, og så videre, og så videre. Vi skal se litt på det her. Så her nå står det, velg ut x antall, unnskyld, nå trodde vi hadde kommet til en annen plass. Jeg trodde vi hadde kommet til forespørsler nå, men vi er bare på posteringen nå. Det var litt feil av gårde her, men vi er på posteringen. Og da velger du et visst antall, og så kontrollerer du utvalgte posteringer. Spørsmålet er, hva er kriteriet for utvelgelse nå? Hvilke poster vil du velge ut? Hva vil utvalget ditt være basert på? Tilfeldig? Eller basert på beløp? Altså du plukker ut primært de store. Det kommer an på hva du har definert bestemt det for. Nå har jeg latt testa kontroller her. Jeg har sagt at foreta test av kontroller i punkt 2. Det vil si, her er vi tilbake på en substanshandling knyttet til gyldighetstest av inngående faktura. Og så lenge vi er på en substanshandling, så søker vi å dekke en stor del av saldoen. Vi vil gjerne sjekke substansen, og da er dette her beløpsbasert. Vi velger den store, 80-20-regelen som vi snakket om. Så her er vi på en substanskontroll. Nå er det ikke definert test av kontroller, det måtte eventuelt ligge her. Dersom du gjennomfører test av kontroller, så er utvalget tilfeldig. Da skal du ikke gå etter, for å sjekke om den test av kontrollen har fungert på innkjøp,
og du plukker ut en del inngående faktura for å sjekke internkontrollen, da sjekker du tilfeldig, for det er på en måte internkontrollen skal fungere uavhengig av beløp, mens hvis du har definert dette som en substanshandling, så søker du store beløp for å sjekke, for å teste ut, ta substansen, føle på en størst mulig del av den saldoen. Og da kan du for eksempel teste 20% av transaksjonene for å dekke 80% av saldoen, for eksempel. Hva gjør du da når du tester ut dem her? Ja, du vil gjerne ta noen tilfeldige også, noen små for å sjekke, men du søker primært de store, fordi at det er en substanshandling. Og hva gjør du da? Jo, du kontrollerer med hensyn til original faktura, adressert til klienten, attestert og godkjent. Er dette her, altså det at det er adressert til klienten er jo ingen garanti for at det gjelder virksomheten, egentlig. Så du må på en måte sjekke substansen i dette her. Er dette her sant? Altså hvis plutselig, la oss si, innkjørssjefen på Jordan, da, tannbørstefabrikk, for tannbørsta så trenger du stort sett to ting, det er bust og plast. Et tannbørste består jo primært av det. Og hvis det da plutselig begynte å bli begynner faktura på mobiltelefoner, eller faktura på noen båter, var faktisk gjorde den en gang, så de hadde minus en båt i varelager, for de tok inn et varebåt, en stor båt en gang fra et konkursbo, og førte inn i varelager som en båt, men så glemte Nei, jeg førte aldri inn den båten, men de førte den ut av varelaget når den var solgt. Sånn var det. Så det ble et varelag med minus en båt. Men nok om det. Det er ingen garanti, men du må sjekke på en måte realiteten. Henger det her ihop med det selskapet driver på med? Så hvis det da plutselig dukker opp mobiltelefoner eller hva annet folk? PC-er, for eksempel. Ja, altså, på varekost så blir det feil. Dokumentert for reell transaksjon, attestert. Det er jo egentlig test av kontroll, da. Og dokumentasjon for varemottaket, det er jo viktig, da. Altså at varen er mottatt. Er bilaget korrekt kontrollert mot dokumentasjon av mengde? Riktig pris, utregning, rabatter, betingelser, rimelig valutakurser. Du må sjekke, altså hvis du skal plukke ut en del sånne, så sjekker du ikke bare mengde, men du sjekker også pris og utregning, slik at du får dekt målsettinger eller påstand nøyaktighet. Så du må sjekke samtidig, altså du gjør ikke det her hver for seg, du sjekker jo alt det her når du først er på et bilag, så sjekker du alt sammen. Du sjekker også da bokføring, beløp, konto, periode, avgift, behandling av bokføring. Ja, så og så på en måte sjekker du også periodiseringskontroller, eller betalingsbilag med hensyn til beløp, altså korrekt betingelser i forhold til betaling. Rabatter, kontantrabatter og sånne ting, hvis det er snakk om det. Men det er klart at du gjennomfører relativt omfattende kontroller av en del innkjøp når du først er i gang, da. Og så står det her, vi bare tar det med slik at vi på en måte har oppskriften vår intakt. Så bare for å ta med det, P og sekundærpåstand, fullstendighet, der står det bare at periodiseringskontroller gjennomføres vår slutt. Og fullstendighetskontroller gjennomføres vår slutt. Jeg bare tar det med slik at dere skjønner oppskriften, kjenner igjen oppskriften også for dem her, da. Ja, er det noe... Altså, det er noe å si for øvrig her. Ja, det som er å si her, det er jo det at svært ofte underslag begås på dette området her, på varekjøp. På falske fakturer. Det har vært nevnt dere før, to tilfeller der på en måte at man, en som sitter med attestasjonsrett i en bedrift, han lager sitt eget selskap og sender en faktura til selskapet der han sitter, og så betaler han ut til seg selv, eller sitt eget selskap. Og nå trenger jo ikke det selskapet at lenger å ha revisor en gang. Burde revisor i leverandørselskapet avdekke at det her var snakk om falske fakturer? Altså, er det via leverandøren? Ja, men hvis du ser på
revisor, leverandørens revisor. Altså, som på en måte sitter og sender inn falske fakturer. Altså, Per Olsen jobber her i selskapet, og han sitter og kan anvise fakturer, attestere inngående fakturer. Så lager han selskapet Per Olsen AS, han kaller det sikkert noe annet da. Sant? Som lager en faktura til det selskapet, og som han sitter og godkjenner, og så blir det betalt av det selskapet som du reviderer. Men kunne leverandøren i revisor i leverandørselskapet avdekke det her? Sett fra leverandøren så har jo da fakturaen som han har sendt ut blitt betalt. Og dermed så må den være gyldig. Men den var jo egentlig falsk. Så spørsmålet da er om den leverandøren i revisor i leverandørselskapet burde avdekke det her? At dette var falsk faktura? Nei, men altså, utgående faktura er jo sendt fra... Altså, du er revisor for leverandøren, og han har sendt en rekke utgående faktura som er fiktive og falske, men har blitt betalt. Men da burde jo kanskje revisor i det selskapet... Han kunne sagt at ja, men det er betalt, så det må være gyldig. Men spørsmålet med revisor i selskapet burde sjekke om på en måte har det selskapet kapasitet til å sende så mye faktura. Og så vil han jo også som revisor i leverandørselskapet bedt om en kontrakt med den leverandøren. Og den kontrakten med leverandøren burde jo ikke da være signert av Per Olsen. Sant? Det burde vært en annen som hadde signert den kontrakten. Så det var det egentlig som eventuelt da leverandøren i revisor i leverandørselskapet burde ha gjort. Men det vedrører jo egentlig mer salgsområde enn det vi er inne på nå. Men det er ofte... Som, ja, det, jeg vet om i hvert fall to tilfeller at dette har skjedd. Det siste var jo nå på Aker Brygge da. Og der sto det at han var på mange millioner. Han har sendt falske fakturer fra sitt selskap til sin arbeidsgiver, hvor han selv satt og godkjente. Så, ja, du kan si at egentlig så burde det da vært avtale mellom leverandør, altså jeg tenker på mellom leverandør og selskapet, og det burde jo da vært også sånn at alle sånne nye leverandører skulle godkjennes av opp til flere personer. Ikke hver enkelt transaksjon, men i hvert fall når det ble etablert i forhold til en ny leverandør for eksempel, så skulle det vært en avtale. Ok, det var altså revisjonen gjennom året. Og så skal vi nå etterpå se på hva gjør vi ved årsslutt. Bruker akkurat samme malen, oppskriften. Men da tar vi først en pause der.